infeksjon for supraspinatus tendinitt. Pasienten sitter med armen fullt medialrotert, med armen på ryggen. En går langs fremre del av akromion og palperer etter leddlinjen for akromioklavikularleddet. Når den er identifisert, går man i lateral retning et par millimeter og vil kjenne den mediale begrensningen av supraspinatusfestet. Festet er 1,5 til 2 cm bredt. Jeg kan her merke av med penn. En går like framfor kanten av akromion, litt skrått ned innunder akromion, og infiltrerer tenoperiost med en pepringsteknikk.